Ja, velkommen til en hodeløs tur 2. Nå har det gått noen år siden jeg hadde den første turen, da, som var en 1. mai-tur. Nå er vi midt om sommeren, 28 varmegrader, 20. juli 2018. Så nå skal jeg gå den samme turen opp igjen til Øyvann. Så nå er jeg på vei opp stigningen fra Elveli og skal opp til Finnerud. Så møtes vi der. Ja, da har jeg kommet opp på Finnerud igjen. Det er litt varmere enn det var sist. Det var litt svettere når jeg gikk oppover. Det er bare oppoverbakken, masse høydemeter. Nå skal jeg gå i rett bak her, stien, som går en 2 kilometers vandring inn til Øyvann. Så da håper jeg at jeg ikke bommer denne gangen, da, men da har jeg sjekket med verdskapet her. Da. Det er bare å gå rett frem. Enten. Så da får vi prøve det igjen, og håpe at jeg ikke møter på noe snø igjen. Ja, da er vi på vei da. Det virker som dette er en ganske grei sti, altså jeg gikk over noen myrer sist. Som du kanskje husker, hvor det var snø og sånn. Men da snakket om at stien skulle skille seg et sted, og da gikk det av en liten sånn rødmerke over en myr, men den var det ikke. Se her, ja. Her blir det sol. Og en åpen flekk. Lysning. Se her, ja. Typisk sånn ørnerede. Det er ikke ørnerede, da, men skikkelig fin furu. Vi får gå på. Ja, jeg kommer på vannet nå. Jeg må gå langs med her. Det er ikke så mye folk som ligger her oppe, så det er ikke ordentlige stier. Jeg synes at vi må opp på den plassen som jeg lå på 1. mai. Mange år siden. Den ligger videre oppover her. Så jeg skal gå oppover den veien der. Det er litt sånn, bare lete seg en sti da, eller ikke sti, her, ser at det er en liten sti her, det er klart det er jo knallfint vann, så blåser det litt opp, men det er bare deilig for det er 28 varmegrader, så her er det sti, nydelig vann, vet du. Dette er sørenden av vannet da. Vi kommer frem her nå, så dette er en annen plass. Jeg mente jeg var litt kongen på haven da, jeg lå litt på en åpning. Så her da. Her har vi en fin plass. Veldig fin da. Det var ikke her jeg lå sist. Det er jo ekstremt. Oppe til høyre der lå jeg sist. Det er jo ekstrem brandfarlig her ute. Det er jo så tørt. Det har jeg aldri sett på maken. Det kan gå tørt over alle. Det kan gå tørt over myrer og alt. Ikke over en myr i sted. Her er det da en bålplass. Så den er fin å ha til en annen gang.
Men nå har vi jo hodeløs tur 2. Da må jeg jo ligge på den gamle plassen, forrige plassen, ellers så blir det jo gal film. Det er ikke noe gøy. Der er det vannliljer og det er helt jeg har ikke sett en sjel oppover. Klokka er jo bare 4:55 da. På en fredag. Jeg tror ikke det er mye folk i marka. Det var artig da. Det var skikkelig artig. Gamle plassen, Kongen på Ervøen. Det er beste utsikten på hele Høyvann dette her. Det er Kongeplass. Så da får jeg etablere camp. Og sette opp teltet. Nei, nå tøyser jeg. Skal ikke ha noe telt jeg nå. Jeg har begynt med noe nytt nå. Noe nytt om sommeren. Så du får se hva det blir for noe. Men telt, det skal vi ikke ha når det er 28 varmegrader og sånn som det er nå. Der er det ikke en sky på himmelen. Her er den gamle plassen. Der oppe er teltplassen. Og så har vi jo den utsikten da. Det er jo helt vilt. Åh, det er sørover. Så da har vi kveldssol. Og dette er på vestsiden. Og i og med at dette er en liten nodde som stikker ut, så får vi sol i morgen. Når vi står opp også, det er litt viktig å ikke ligge på vestsiden, eller ligge på østsiden. Og hvis du ligger på vestsiden, det er sånn tips da, hvis du ligger på vestsiden av et vann som går nord-sør, så har du ofte kveldssol. Men så har du da morgenen og formiddagen, så har du ikke noe sol, for da ligger du i skyggen, når du ligger på vestsiden. Men hvis du ligger på en sånn odde, sånn som den, for eksempel den der, ligger ytterst på en sånn, da har du begge deler. Da har du pose og sekk. Kveldssol, og formiddagssol, og dagssol. Så det er trikset. Nei, vi får sette i gang. Åpne forundringsbanken. Når man begynner å gå på årene, vet du, så er det deilig å sitte behagelig. Denne er en meget behagelig stor, veier ca. 0,5 kg. Må pakkes sammen i denne lille vesken under her. Jeg kan varmt anbefale. Og hele saken går inn i denne her saken her. Da får vi se. Hele saken går inn i denne lille her. Veier ingenting, tar liten plass, henger utenpå sekken. Sånn ser den ut. Og så var det teltet da. Nå har jeg fått opp det som ikke er telt. Den står bak, den gamle teltplassen min. Nå tar vi en titt på den. Ser du her? Her er en tarp og hammock. Så det måtte jeg nesten prøve.
Jeg har hatt en natt i det tidligere, og det var mer behagelig enn jeg hadde fryktet. Det var faktisk veldig behagelig å ligge i den. Så jeg spent opp en tarp over. Det gjør at den er helt vanntett hvis det begynner å regne, men det skal det ikke gjøre nå. Annen ting er at det blir litt mørkere når den skal sove. Jeg bruker sovemask og greier, jeg vet. Det er jo lys da, når den ligger ute. Så den er spent opp mellom to trær. Det treet der var litt tynt, så jeg måtte ha en ekstra bardun over til det andre treet, for at den sag ned når jeg satte den opp. Så det er en hammock med myggnetting, og det er jo helt nødvendig å ha, vet du, myggnetting. Det er mange som har hammocker uten myggnetting, de blir jo helt spist opp. Den henger man opp på et par minutter i treet. Da har jeg kjøpt til en ordentlig karabinklok som er til hammocker. Og så hele saken blir jo bitte liten og pakkes sammen i denne posen som ligger her. Og så er det veldig viktig med hammocker, man må ha liggeunderlag, ellers så blir man kald på ryggen og rumpa, så her har jeg X-bedden min da. X-bedden min går fint oppi her. Og så har jeg sommerposen min over der. Så i hammocker da skal man jo ligge diagonalt, for da ligger man rettest. Det er jo helt vanvittig, vet du. Man skal ligge sånn diagonalt. Det er så behagelig. Denne kan jeg vippe litt opp da. Etterpå kan jeg vippe den opp. Nei, så her ligger man som en konge da. Så kan jeg ligge her. Nå må jeg spenne opp duken litt til, men da har jeg, ja, når jeg ligger sånn så har jeg utsikten. Oi! Det er vildkamera. Nå må du snu deg. Så ligger du her og slapper av da, vet du. Har utsikten. Og denne kan man, tarpen, den setter man opp i forhold til vindretning. Og hvis det nå blåser faktisk litt grann. Så da kan man bare legge den ned, men jeg har valgt å ha den litt opp da, for å få litt utsikt. Så her ligger man som en konge, vet du. Så det er noe nytt. Jeg begynte med å ha litt variasjon. Ellers så liker jeg godt å ligge i telt da. For det er litt lunere i telt, og så er det litt greiere med lys og sånn inn i telt. Men nå, jeg skal lage et system her oppe, så jeg kan få hengt opp lykten min. Jeg har en liten smart pose da, til å ha telefoner og sånt nå i. Småtteri. De som er virkelig proffe hammockfolk, de har en, jeg husker ikke hva det heter, en eller annen goodiebag-greie. De henger på yttersiden her. For det er det som er greia med telt, vet du. Da kan du legge ting ved siden av og ha litt god plass, mens her ligger du, her er det liksom denne plassen som du har. Så da har de litt tøy og ting liggende her. Men så ligger man jo sånn da, og så har man kaffekoppen her da. Om morgenen og ligger og koser seg. Så man skal ligge en halv meter over bakken, sånn at man kan rekke ned og ha ting liggende her. Nei, så dette blir fint. Så nå får jeg lage meg noe mat. Nå er det så varmt, vet du, at jeg tok med meg latmannsmat denne gangen. Det pleier jeg ikke å gjøre. Jeg pleier jo å steke noen antrikotter og holde på litt. Synes det er litt artig. Steke litt og få den gode lukten. Men jeg har denne her oransje posen da, vet du. Kok vann, putt opp i rød rundt, spis opp. Bæs ut om kvelden. Så det er sånn nødmat. Men jeg gjorde det nå for moroskyld. Det er lenge siden jeg har smakt en sånn greie. Så det skal jeg ta og sette i gang med nå. Så
Jeg kan ikke... Den her skogbrannfaren, vet du, den er jo helt... Det er så tørt at det er helt sprøtt, vet du. Så jeg må være litt forsiktig med å bare fyre primusen, til og med. Og bål, det er helt totalt uaktuelt. Det er ikke mange ganger jeg ikke... Forrige gangen som jeg var ute for 3 uker siden, da fyrer ikke bål når det er sånne forhold, altså. Men ellers, om sommeren, når du har kontroll, så fyrer jeg bål. Men nå er det helt crazy. De hadde satt opp nede på parkeringsplassen og svært banner. Husk, stor skogbrandfare. Så det er sånn det er. Men det går an å slappe av for det. Jeg har jo med meg jazzradioen, så den får vi høre litt på etterpå. Må ha litt underholdning, slappe av. Så da skal jeg sette i gang med matstellet, eller det vil si koke vann. Og ta meg en øl. Det må jeg nesten fortjene nå. Dårlig nå. 26 varme, altså. Cinema Paradiso. Pat Martini på jazzradioen. Jeg sa det jo til dere på hodeløs tur igjen. Bare bli med ut. Det er plass til flere her, altså. Nå forventer jeg å få noen hyggelige meldinger at jeg blir med neste gang. Vet du, som skal reise rundt med folk. Jeg stiller meg til rådighet, jeg også. Hvis du synes dette her er dårlig, nå for å holde deg i byen. Sitte på møkkaløkka med en halv liter i eksosen og late som det er fint. Det er bra det. Er du redd for mygg? Blåser du at det finnes ikke en eneste mygg? Helt myggfritt. Jeg hadde en overraskelse til på tur, og det er jo at når man har en ordentlig stol, så må man jo også ha et ordentlig bord. Så det er bordet som hører til stolen, da. Og det også veier jo ingenting, og det pakkes lett opp. Da sitter man jo behagelig. Der er den fæle oransje greia. Det er storfyrgryte da, så nå må jeg nesten koke noe vann. Så skal vi ta en liten tur og kikke på hvordan vi gjør det da. Du hører den musikken da. Det er helt rått, vet du. Men jeg skal ikke spille musikk. Det kan vi gjøre en annen dag. På denne plassen her, vet du, så er det så smart. Plassen her. Så er det jo så smart at her har man bare en liten trapp å gå ned. For jeg er jo kongen på haven, vet du, så da sitter du høyt. Og så er vi nede ved vannet. Nydelig vannliljer her også. Hva
få bort litt røsk. Nei, nå tok jeg med gæren. Jeg må ha den store. Dette er lokket det som også kan brukes. Det er sånn, jeg er sånn gramjeger, vet du, så... Den. Nå synger en disa. Things. Of my favorite things. These are some of my favorite things. Snakk om timing. Ja, det får funke. Så, jeg har gjort klart. Jeg må bare organisere litt. Så kommer vi tilbake. Nei, bord og stol. Det er slutt på tiden, vet du, man sitter på bakken. Og det er vondt. Og det er så vondt å spise, vet du. Når du skal spise med tallerken og sånt noe nede på knærne og holde på. Holder ikke det, vet du. Ja, jeg fikk jo kokt opp vann da. Sånn ser det ut. Her koker den. Så har jeg den der, den smaker jo godt da. Denne greia her. Det er storfegryte. Men så gjorde jeg en tabbe da. Jeg har alt organisert i poser. Alle ting er i poser. Så jeg hadde jo pakket ut for å pakke ned igjen. Men selv proffer kan gjøre feil. Så jeg fikk ikke med meg bestikk og tallerken og sånt nå. Jeg behøver ikke tallerken der da. Kniv har jeg jo i slira. Og stekepanna har jeg jo. Og denne her har jeg brukt i mange år. Den er laget for å bruke stekepanna. Så det er jo en gaffel. Så da måtte jeg lage meg skje da. I huast. Jeg var sulten. Men den fungerer utmerket. Det er jo godeste greien da. Koke vann, smeller oppi og spiser. Så det er ingen grunn til å ikke dra ut i skogen, selv om du glemmer ting. Alt ordner seg. Husk på at det meste av det du har, er materialer som kommer herifra. Bak meg og der oppe og der nede. Så det er ikke noe problem. Glemmer du kokeapparat, og det ikke er skogbrannfare, fyrer du et bål. Du må alltid ha med deg, det ligger fast i buksa, sånn flintstål som jeg bruker. Så det er aldri noe problem. Jeg hadde en tur, jeg skulle teste en regntur da, med telt og sånn, så dro jeg opp, og så hadde jeg ikke tatt med meg den der brennesaken her. Men jeg hadde med meg den, men ikke den. Og det regnet, så da måtte jeg bruke alle mine kunster og så få fyrt opp et bål med våt treverk og sånn, men det funket det. Det gikk så fint så. Nei, men nå får jeg nyte middagen min og utsikten og musikken.
skal holde på. Jeg har en russjente selv dette året. Holder på til halv tre natt på Tryvann. Ja, for nå det jo ikke russen på Tryvann. Så da hører vi ingen dunk, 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 dunk. Det bare stillheten i skogen. Kommer en flue en gang imellom. La meg si et plask på et vak. Det går en elg der borte. Det går langs meg. Jeg har hørt den plaske. Nå ser jeg den. Da fikk jeg en elg på besøk på andre siden av vannet. Den gikk rundt og hørte plaske borti der, men det noen sånne små øyer som ligger. Jeg hørte det plasket og holdt på borti der. Det var noen spising av trær og sånn, og knekking. Og så så vi elgen da. Den holder seg nok på den siden, for at når jeg begynte å bevege meg, så ble den borte. Så sånn det. Men nå skal jeg tørne inn den. Det begynner å bli halv tolv og greier. Ja, det er jo lyst ute ennå da. Men jeg ligger jo litt på radioen. Nå slapper jeg litt. Nå har jeg lest ferdig en bok på Kindle. Jeg har ikke med iPad nå, men vi bruker også Kindle å lese bøker på. Så... Og det finnes ikke en mygg, og nå er det jo blitt helt stille. Ikke et vindpust, men jeg tar ned myggnettingen allikevel. Så da får vi si god natt.